Vi tar bilder. Jeg har filmet for... Ja, oh yeah. Da får vi den. Her filmer vi mye bedre. Jeg trenger ikke filmen. Nei, det er det. Med alt du sier, kommer du på teip her. En uten lue, det. Hæ? Trommer og stager uten lue. Ja, det er han. Thomas. Han har lue, han. Ja, han har lue for lue. Jeg skal varme til meg. Ja, vi da direkte inne fra Vivelekene her på Radiostadion. Vi skriver den 3. juni 2012. Og som støttekommentator har vi Jon Arbø. Velkommen hit, Jon Arbø. Vi får en kommentar fra støttekommentar Otor. Ja. Står i meg rett og slett, da. Vi tar oppførelsen, så står vi i meg. Det var Lisbeth her, da. Lisbeth. Lisbeth. Hamid? Ja. Det er du ikke her, Lisbeth? Jeg heter Kåre Willock, ja. Og hvor er han da? Han har et barnebarn som har... Ja, eller er han her nå? Ja, bare være her. Han gikk i klassen i moderen, skjønner jeg. Og så er... Han er rett. Gammel KrF-statsministeren. Bonvik. Han pleier å være her. Ikke få svaret bestandig. Ja, men hun kommer ikke. Nei, det sier vi. Kommer ikke mer. Det er slutt. Nå er... Ja, du har lyd på det, faen. Lyd. Så ser dette i USA, altså, på 4. juli. Det er jo 4. juli, var det ikke, men det begynte med parade i Alexandria. Ja, det var det sikkert. Ja, det var så voldsomt. Du har filmet det. Hei, Jon, skal du være med? Ja, og forresten, det er fullt. Sant? Ja. Nei, men det er bare taler vi med det her. Det gjør jo ingenting på meg. Det er bare ballo. Hallo, hallo. Harlebjørn. Nei, det er ikke så gitt mye å gjøre med det nå. Vi skal jo til Washington snart. Det er jo ikke noe år. Jeg ble ikke spurt Edinburgh heller, jeg. Ja, men egentlig har du spurt om det nå. Ja. Washington. Nei, Edinburgh også. Ikke jeg veldig ikke spurt. Edinburgh, ja. Det kan jeg ikke skjønne. Nei, det er noe vanskelig på egen hånd. Jeg har lyst til å spørre det. Det er så mye. Karline synes det var fantastisk mord og en grunn av seg litt. Ja, nei, men vi har jo... Ja, du har tapet en del av det. Ja, hun filmer mye hun da. Mm. Flinke. Det er litt fintid i hovedfølelsen. Og tilbake har vi... Ja.
stabilklart. Så har jeg kjøpt en sånn liten ding som setter på iPhone-en sin. Stabilklart. Da spiller du med. Ja, det ble faktisk vår billig. Kjempegod, det jeg. Ja, men altså, det en viss forutsetning, så det regel ikke. Det på YouTube, det. Jeg ekstremt skuffet over telefonen, og det sier at du lager rådebilder. Se Android da. Men det sånn. Hvem har den da? Nei, Sensation. Nei, den rykker jeg. Den har blitt nye. Det sikkert noe med da, som er sånn som er nå, for sånn ikke det. Det greit med sånn reserve-greier. Ja. Ja. Men ikke mer. Skal jeg ha kamera, så bruker jeg kamera hvis jeg vil. Ja, ikke sant. Speilrefleks. Jeg skal ha en telefon, jeg skal ringe med. Jeg skal ha kamera, så bruker jeg kamera. Ja, men... Jeg vil si at det ordentlig med den nye telefonen, hvor det litt med stor display. Jeg så den nye Samsung Galaxy. Du får den i bakgrunnen. Du slår bakgrunnen. Kan man slå foran Karoline med tålen seg? Flere av, vet du, altså. Det krever mye energi, ikke sant, Ola? Det gjorde en kjempejobb. Spørre i spørsmålet, var det farlig å låne gipsal der og felle? Ja, så du bare får litt mer i korpsen, og så kan det gå bra. Der er sånn 500 her nede. Ja, ikke sant. Her kommer det takk dessen hele veien. Her kommer det. Takk. Er det det? Og du drakker oppå. Men vil du si at dette blir vanen neste år, eller? Nei, vi hadde gjerne drikker ikke å bygge der borte nå. Nei, jeg tenkte noe til noe redd. Vi kan ta det til deg. Jeg har hørt det. Vi kan ta det med litt borte da. Så var det en spillende avgjøringsstil, leveringsstil, og det skulle jeg på torpa, fett.
kommer komplett rundt han. Ja. Nei, det samme kommer da. Samme jeg. Og så... Det kan vi gjøre nå, Markus. Markus må ta den. Ja, vi tar en tur til Østre og ser snurlysen her. Gjorde du det? Ja. Så jeg fikk faen... Stor sport. En mann var mye rart. Hva det du driver med nå? Er det hvitflasking av hester der? Eller er det sånn? Men ja, nei, altså, den stakka går...